føler deg som en person. Du føler deg som du er en del av samfunnet. Du føler deg stolt. Du føler deg... Det er helt ubeskrivelig for meg i hvert fall. Det å reise meg på morgenen og ha den adrenalin av å løpe etter toget, eller trikken, eller bussen, og dra på jobb. Hvilken som helst, bare dra på jobb, det er det beste følelsen. Jobben som renholder på hotell er nå byttet ut med en heimetilværelse sammen med den 5 år gamle sønnen. Traore er en av mange tusen ansatte i reiselivet som nå er permittert på grunn av koronakrisa. Det har vært veldig krevende de dagene hvor man ikke har noe jobb å gå til. Og jeg fikk innvilget dagpenger, men altså, det er også ikke nok til utgiftene. Traore er såkalt tilkallingshjelp. Det betyr at hun har en stilling på 0%. Hun sitter med telefonen i hånda og venter på melding om at det er en ledig vakt. Man går jo med tanke, hver dag har jeg fått nok vakt? Jeg må sitte og regne ut hvor mange dager har jeg jobbet, hvor mange timer har jeg jobbet, så må jeg regne, er det nok? Nei, jeg må mase for å få nok vakt. Så det er litt sånn fysisk slitsom. Alle som ønsker fast jobb og stillingsprosent må melde seg inn i en fagforening, mener Nana Traore. Fordi alene, du kan ingenting, du har ingen voice. Mm. Det å være medlem av fellesforbundet er en kjempestor fordel.